Det ikke bare kinderegg som kan snakke om tre ting I en. Core Dave har riktig nok ikke sjokolade, men overraskelser og lektøy. Ja, dette jo lektøy for oss lydinteresserte. Core Dave nemlig en digitalt analog konverter, en forforsterker og en hodetelefonforsterker. Den et nydelig lite produkt, børsta aluminium og et ganske spesielt utseende med det store skråstilte displayet. Det skråstilte displayet lekkert, men en tanke upraktisk når man har det stående I rekket, fordi det blir såpass skråstilt at det litt vanskelig å lese hva som står I det fra lytteposisjonen. Det kan du gjøre noe med ved å kjøpe et stativ som gjør at hele boksen vippes litt fremover. Ulempen med det stativet jo at det gjør selve boksen mye større, og at det koster 25 000 kroner. Forforsterkeren kun digital. Det betyr at du kan ikke koble til en platespiller eller et riatrinn til den. Men den har nok av digitale innganger som gjør at du kan koble til et uttal av digitale kilder. Det selvfølgelig USB, det optisk inngang, den har balansert AES-EBU, og den har BNC-koaksialinnganger, men ikke RCA-koaksialinnganger. Det betyr at skal du bruke RCA-kabler, så trenger du en overgang eller en kabel som har BNC I den ene enden og RCA I den andre. Den har også analoge balanserte og ubalanserte utganger, som gjør at du kan koble til en integrert forsterker eller en effektforsterker om du velger å bruke kord som en forforsterker. Hodetelefonforsterkeren har kun inngang for 6,3 mm jackplugger. Det betyr at den ikke tar balansert XLR, den tar heller ikke den balanserte 4,4 mm standarden. Men den låter likevel helt fantastisk bra, og den kan drive rubbel og bit av hodetelefoner, uansett hvor, jeg holder på å si, hvor lite følsomhet det I dem. Den har også en sånn crossfeed-løsning som gjør at den tapper signal fra den ene kanalen litt over til den andre, og det kan gjøres I tre ulike trinn, avhengig av hvor mye av, jeg håper å si, tapping fra den ene kanalen til den andre du ønsker. Det høres kanskje rart ut å leke med signalet på den måten, men på en del opptak så kan det være gunstig. Gamle 60-tallsopptak, hvor man har bare vokal I den ene kanalen og bare trommer I den andre, så gjør det at man får samlet signalene litt bedre. Ikke sånn at det blir mono, men det blir trukket litt inn. Faktisk så får man litt mer følelse av at nesten det som en slags, du hører på høyttalere, og det I hvert fall definitivt pluss I min bok. Da det langt verre med denne. Dette altså fjernkontrollen som Cord har valgt å legge ved et produkt til 125 000 kroner. Jeg blir overrasket hvis denne koster mer enn 5 eller 10 kroner innkjøp. Dette en liten plastings, lett sådan, og jeg synes, ærlig talt, Cord, å legge ved noe så kjipt i et sånt premiumprodukt, det henger ikke hjemme. Denne her sånn, den bør være I børsta aluminium, og med litt tyngde på, så du får den samme kvalitetsfeelingen på den, som du gjør på resten av produktet. Greia nemlig det at hvis du skal bruke den som digital konverter, så det jo sånn at da vil du jo ikke bruke en fjernkontroll så mye. Men hvis du har tenkt å bruke Core Dave som forforsterker, så det faktisk denne lille dingsen her som du bruker mest og som du har mest kontakt med når det gjelder produktet. Og så skal det være en sånn der kjip plastdings av en fjernkontroll. Skjerpings! Men heldigvis så lydkvaliteten til Dave helt ypperlig. Den spiller med en voldsom punch og detaljering I hele lydområdet. Det altså så dynamisk og deilig, og faktisk litt sånn analogt til å være en rent digitalt produkt. Den har, særlig I bassen, så den sånn kjøttfull, organisk, men samtidig med masse attack og detaljer. Det rett og slett helt nydelig, og noe av den bedre bassen jeg faktisk har hørt fra noen digital produkt overhodet. Oppover så det også helt nydelig, luftig og fint. Og det gjelder for så vidt både som digital konverter, som hodetelefonforsterker og som forforsterker. Utfordringen til Dave jo at det en 3-i-1-boks.
For skal du bruke den som ren digital konverter, så finnes det alternativer som låter minst like bra, les mellom linjene at jeg sier bedre, som ikke nødvendigvis trenger å koste mer. Det samme gjelder for hvis du skal bruke den som ren forforsterker eller som, som hodetelefonforsterker, og skal du bruke dem alle tre, da det et glimrende produkt, og det da det også et billig i gåsøgne produkt. Klart anbefalt fra oss I Stereo Plus. Så Core Dave faktisk et ekte kinderegg. Det tre I en. Det ikke sjokolade, men det god lyd. Det noen overraskelser, siden den gjør alle tre tingene så bra. Og så det et leketøy for oss som liker hi-fi. Så må du huske at hvis du vil se flere videoer fra oss I Stereo Plus, må du huske å klikke her. Abonner på kanalen vår og like oss. Så kan vi jo love at jo flere som gjør det, jo flere videoer kommer det fra vår side.